Da er klokka litt over 5, og jeg er på vei til Arendal for å hente den nye bilen. Så jeg tenker at jeg skal få være med på denne dagen, og skal prøve å vlogge så mye som mulig. Må stoppe 5 ganger å lade, så jeg tenker jeg har nok av tid å filme i hvert fall. Så let's go! Nå har jeg kommet meg til første ladestasjon. Klokka den er 17:15. Og jeg er... Altså, jeg befinner meg altså på Vikesand. Har kjørt ca. 45 minutter, ikke? Så nå tenkte jeg at jeg skulle lade. Og så... Ja. Nå er jeg 54% lader. Så jeg er på en hurtig lader her på Vikesand i hvert fall. Det er ikke så veldig varmt, men blir det noe varmt ut dagen? Det var bare 2 grader liksom. Og det gjør at rekkevidden min blir dårlig gang generelt. Men jeg skjønner at det blir godt å slippe elbil, forhåpentligvis. Og det med lading, og heller bare fylle diesel. Du kan kjøre lengre, så det blir bra. Men nå skal jeg som sagt bare vente på at den skal bli ladet ferdig. Det er jo ingenting som har begynt enda. Så ikke engang er så noe her har begynt. Så jeg tenker at jeg må bare sitte i bilen. Og så kanskje litt mer er åpent til neste stopp. Neste stopp skal jeg kjøre til Moi. Og Moi Hotel. Så dere tenker at jeg kan gå inn og ned riktig med. Åh, da vil jeg hjelpe. Det er nesten ikke så vidnet, for det er... Jeg la meg liksom klokka 10, men jeg tror ikke jeg sovnet for klokka var 12:30. Så skulle jeg opp 16:45, så ja. Så jeg må bare få i meg noe iced coffee, eller Pepsi Max, eller et eller annet snart. Jeg har ikke med meg noe, så alt må jeg få tak i butikken. Så ja, men vi snakkes. For å bake, og jeg har pyntet masse pepperkake, og etterpå så skal jeg ut og ake. Jeg gleder meg til jul, og jeg gleder meg til jul. Da er det endelig blitt litt lyst ute. Klokka den er 9:30, eller 9:50. Jeg lader på Kiwien i Mandal. Jeg har vært og kjøpt meg litt frokost, tacosalat eller sånt. Osteskinksalat, Pepsi Max, og jeg har kjøpt meg iskaffe, og så kjøpte jeg meg en yoghurt, en klemmeyoghurt, så greier jeg å ha når du kjører, og så kjøpte jeg meg en chips. Så ja, så nå skal jeg egentlig bare vente, vi ser hvor lenge nå igjen, 76%, jeg skal lade til 80, så det er ikke så all verdens lenge igjen før jeg kan kjøre gårde. Da lader jeg forhåpentligvis for siste gang. Nå er jeg i Kristiansand. Står på en IKEA. Litt passert Kristiansand egentlig. Så det er ca. 40 minutter igjen, eller 35 minutter igjen til der jeg skal. Nå håper jeg det siste gang jeg lader, for nå er jeg så mett av å lade. Dette er 5. stasjonen jeg er på i dag, og klokka er 10:30, noe sånt. Så nå skal jeg bare gå og hive litt av det som jeg har spist og litt sånne ting, og gå inn på toalettet på IKEA. Og så forhåpentligvis er bilen klar, så kan jeg kjøre videre. Etter lang tid med banken som var grevla trege, så har jeg endelig fått meg en ny bil. Så nå har jeg vært og hentet bilen, jeg er dødsfornøyd. Dekket ligger baki, det var god dekk, eller gode dekk også. Så det er den nye bilen. Veldig fornøyd. Ja. Da har jeg kommet meg til Lyngdal inn. Klokka nærmer seg 3. Og jeg stoppte for en liten salatpause. Jeg har jo ikke spist særlig i dag. Tenkte jeg må bare prioritere det selv om jeg vil hjem. Skal vi se hvor lenge jeg har igjen. Jeg har ca. 2 timer og 7 minutter. Så sier jeg 2 timer da. Det står at jeg skal være hjemme rett for 5, eller opp 5. Så jeg tenker at det er noe som har spist opp, så er det bare å hive seg veien igjen. Og så er vi snart hjemme, så det blir deilig.
Vi skal bare gjøre masse julegøy. Jeg gleder meg til jul, og jeg gleder meg til jul. Pynte hele huset, gjør det gjerne. Men det viktigste er julestjerne. Og det kribler ifra hodet til tærne. Jeg endelig kommet hjem. Klokka ble 5 når jeg kom hjem. Så jeg har vært oppe og bært dekker på plass og litt sånne ting. Og så har jeg lufta Max. Nå, Maxi. Er du så glad? Ja. Var jeg hjemme igjen? Han var så søt. Når jeg gikk i morgen, så bare lå han sånn fint her. Bare så på meg. Dødtrøtte. Og se hvor du skal. Vent der. Men nå tenker jeg at jeg skal sitte meg ned og spise skikkelig, og få meg en dusj, for jeg ville være med, og få meg fikse litt med kattungene og litt sånne ting, og så redigere. Men først og fremst slappe av, for jeg er rett for jeg sovner, kjenner jeg. Og jeg kjente jeg sleit de siste timene hjem, for da var det sånn, klarer jeg dette, eller må jeg stoppe og sove litt? Så ja, men det gikk veldig fint, men ja. Så nå er bilen hjemme, og alt er good. Da er det morgenen etter. Det ble mørkt og sent i går. Jeg ble vanvittig trøtt. Så her står dere bilen nok en gang. Ser sånn ut. Og så er det svart interiør inne. Se hvor skitten. Det var salt på hele veien i 4 timer. Så når jeg leverte BMW nå, så var den gravskitten. Og denne var jo liksom helt ren når jeg hentet den. Så ja. Og det er jo den bilen vi har fra før. I dag så må jeg hente ski nå, så jeg må ha den i dag, for jeg må hente de på XXL. For jeg og Niklas har fått helt nye ski. Hva er Maxi? Flinke gud. Så i dag skal Niklas ha Volvoen, og så teste ut den, for han har ikke prøvd den. Og så skal jeg ha den andre Volvoen. Så ja, men hovedsakelig så skal det liksom være min, og det skal være Niklas sin. Men så er begge felles, så vi betaler jo begge på de. Så ja. Så tenkte jeg det var på tide å åpne pakkekalenderen. Nikolas hadde første, så jeg har jo i dag andre. Vi skal ha annen hver dag frem til jul. Så vi ser om jeg får han her. Nummer 2 her. Så det her, det var tyggen du snakket om. Og så fikk jeg den, og de elsker jeg. Det er en trio, de er kjempegode. Og den også, det er sånn bubblegum tygge, den også er vanvittig god. Vi har valgt å kjøpe sånn, litt sånn snope kalender til hverandre med litt sånn små ting. For det er litt kjekkere, og så trenger det ikke være så nødvendig veldig dyrt. Så derfor valgte vi den måten å pakke kalender i dag. Jeg har jo også en sånn en som skal åpne. Og så har jeg til kattene. Den er til den ene katten. Den er til Max. Og den er til den andre katten. Så de skal også åpne. Så må vi se. Luke 2. Den er der. Det er veldig vanskelig den skal åpne. Der. Oi. Kult. Det er masse sånne tørt kjørt. Skal vi se hva det er? Det er lakk, ser det ut som. Da var det tørt laks, eller tørka laks. Og så skal vi se på toen til Max. Hva han får for noe? Han får... Det ser ut som han også får tørka laks, men han får det i et slags bein. Så skal jeg gi det til de etterpå. Jeg er akkurat som deg. Jeg klarer ikke vente til jul. Jeg drikker julebrus og lager pepperkakehus. Alle sammen er så spente før jul. For du har allerede pyntet tre, og vi har pakket alle gavene. Jeg gleder meg til at det blir chill i morgen jeg står opp. Da er humøret mitt på topp, for jeg vet hva som skjer. Jeg vil bare ha
sitte stille i kveld. Legger mandelen i bløt og koker masse julegrøt. For å bake, og jeg har pyntet masse pepperkake. Og etterpå så skal jeg ut og ake. Jeg gleder meg til jul, åh, jeg gleder meg til jul. Snøen faller, det er hvitt på bakken. Det er så kaldt, det må ta på meg.